Velkommen inn i drivhuset mitt. En sen kveld i oktober, starten av oktober, det 7. oktober i dag. Og det begynner å bli litt sånn på hell sesongen, så nå tenkte jeg at nå må jeg bare spille inn denne videoen, for jeg må plukke ned alle tomatene mine her. Vi har jo hatt en kjempevarm, liksom sen høst. Det har jo vært 19 og 20 grader her de siste dagene utendørs. Og det har jo ført til massiv modning og vekst, egentlig, på disse her tomatene som står igjen i drivhuset her. Så da tenkte jeg at jeg skulle fortelle litt om mine beste favoritter som jeg har dyrket i år, eller nykommerne som jeg har dyrket. Jeg dyrker jo alltid mine favoritter hvert år, sånn som Brandywine og Sputnik. Synes jeg er to veldig fine biff-tomater, som, og Sungold, som jeg liksom alltid må ha. Men så prøver jeg å bytte litt ut ellers, prøve nye sorter, og det som jeg leter etter er gode sorter som produserer mengder med tomater, så jeg er mindre opptatt av estetikk. For jeg synes jo det finnes ikke noe bedre enn liksom en sånn bugnende tomatplante. Enough said. Dette her er jo altså noen av de mest fantastiske klasene jeg har sett da. Den sorten her heter Raibais Kekar, eller noe sånt. Jeg kan skrive navnet her. Men altså, det er altså bare så vanvittig store mengder med tomater på den her. Den er ikke så veldig tidlig, så den har ikke modnet liksom før nå. Så den kan jeg kanskje tenke på hvis du ikke har drivhus, skal du absolutt ikke dyrke den kanskje, men bor du også kjøligere enn det jeg gjør, så kanskje den ikke rekker å bli moden, med mindre du drar den opp ganske lenge i forveien innen dørs da. Altså, jeg synes det taler for seg selv. Jeg vet ikke, det må nå være 10 kilo på denne planta her, altså. Og det som jeg også liker med den, er at den er ganske opprett. Han vekste en stilk. Jeg har nå 20 en del her. Men det er også en plante som ikke tar så innmari stor plass i bredden, kan du si. Sånn at det betyr at du også kan få plass til ganske mange sånne her bortover da. Fantastisk plante. Ikke sånn kjempesmaksrik, kanskje. Men en ganske lite frø inn, og han er litt sånn litt grann tørr. Sånn som, jeg vet ikke om dette kan kalles en biff-tomat, men i alle fall så er den kjempefin til tomatsaus, og det er det jeg synes er det viktigste. Det er til tomatsaus jeg dyrker aller mest tomater. Når det, og så har vi denne her bak med her. Det får jeg av en. Og dette da er også en kjempeoverraskelse i år. Jeg har dyrket tidligere, så har jeg dyrket Roma-tomater. Og ikke vært så veldig imponert over dem, eller i hvert fall ikke smaksmessig. Altså, de har jo egentlig gitt ganske grei avling. Men denne her, Russian Big Roma, utrolig fin plante, og så smaker den veldig godt også, synes jeg. Veldig god og veldig riktbærende, og planter som tar veldig lite plass. Den tar enda mindre plass enn denne her, bare en rett stilk, og så henger det massevis av tomater, ganske store og ypperlig til tomatsaus. Og jeg synes jo, jeg foretrekker jo biff-tomater, og jo større jo bedre, fordi at da er det færre tomater å plukke.
noe som faktisk betyr noe når du skal lage tomatsaus, når du alle skal skylles, alle skal pirkes for den her stilken her, og du kommer inn med to svære bøtter med tomater, så blir størrelsen faktisk litt viktig. og da, du vil pille færrest mulig tomater, sant? Så jo større, jo bedre. Og den her er en vinner i så måte. En ganske stor tomat. Skal se om jeg har en som er enda større. Se her. Kjempestor. Mye større enn den der. Og da er liksom dette her som er en slingringsmonne, kan du si. Og mye større enn disse her, da. Så det, og disse her ble tidligere moden enn den der, så vi har laget massevis av tomatsaus av disse her. De begynner på en måte å bli litt ferdige, disse her, mens disse her kommer. Så at de spiller inn denne videoen nå, utgjør ikke helt rettferdighet for disse her, da, som nå begynner å plukke de fleste tomatene, ikke sant? A Russian Big Roma. En kjempe. Denne her kommer jeg til å ta med meg videre. Helt garantert. Tidligere så har jeg vært mye mer imponert over disse enn disse her, men det er jo selvfølgelig fordi de har brukt litt tid på å bli rød, men nå så er disse her bare... jeg skjønner jo det at alle kommer til å forelske seg i disse her nå da, etter den videoen her. Men, kjempefin altså, sats på disse her altså, Russian Big Roma, Raibais kekker. Så det er de beste biftomatene som jeg har dyrket i år. I tillegg til Sputnik og Brandywine da, som jeg også har dyrket. Og så har jeg en annen sort her som jeg også har blitt veldig imponert over også. Og den heter Mille Fleur. Og for den som kan litt fransk, så betyr det tusenvis av blomster. Og det har den her virkelig, altså som sånne svære fossefall med blomster, og som senere utvikles til å bli tomater. Og da har den altså bare sånn, alle disse klasene oppover her har vært blomster og holder nå på å bli til tomater. Ikke sånn kjempesøt, kanskje. I sammenligning jo alle cherrytomater med Sungold, og da kommer de ikke helt opp, kan jeg bare si. men slettes ikke verst, og for å være så rikt bærende også. Men det er noe med disse her i... Jeg ville ikke hatt flere planter av den her, eller den typen her da, for det blir så innmari mye å plukke. Nå kan jeg jo bare etter hvert, jeg kommer jo til å knipse av hele denne her og bære inn, så får vi plukke en og en på kjøkkenet sånn. Og så får resten også ettermodne inne på kjøkkenveggen, og så plukker vi dem alt ettersom de modner. Men altså, det blir litt for... Altså, jeg kunne ikke hatt mange sånne planter, da hadde jeg plukket med hjel. Og så måtte jeg bare putte det i tomatsaus likevel. Og cherrytomater er jo ikke så egnet til å ha i tomatsaus, fordi de inneholder veldig mye væske og veldig mye frø, som kan påføre en litt sånn bitterhet til tomatsausen. Så jeg bryr meg ikke om det i mindre kvanta. Jeg putter liksom alt som er modent. Og når jeg lager en batch tomatsaus, så putter jeg alt som er modent oppi. Så da kommer det cherrytomater også. Men jeg vil jo helst ha den store mengden av disse her. Sånn. Skal ikke så mye til for å fylle opp en skål. Ta med seg her også, da. Alle disse sortene her har jeg kjøpt hos Helene på Tomatprat. Er det? Tomatprat.no, kanskje? Nettbutikk har hun fått til nå. Et kjempestort utvalg av tomatsorter, så sjekk gjerne det ut. Jeg er ikke sponset av henne, men jeg synes det er kjempebra utvalg av tomater.
Og veldig gode beskrivelser også av hvordan de er, og hvor lang tid de bruker også. Så, og dette, disse sortene her bare sånne frøekte, så det heter det. De ikke F1-hybrider, sånn som for eksempel Sun Gold er, da, der du kan ikke ta frø av. Så kjøp disse sortene her en gang, og så dyrk dem videre resten av livet om du vil. Legg dem på minnet, Russian Big Roma, Mille Fleur og Raibais Kekar. Om ikke jeg tar helt feil nå, men jeg skal i hvert fall poste navnene her, så dere ser dem, hvordan de skrives. Legg disse her sortene på minnet, altså. Russian Big Roma, Raibais Kekar og Mille Fleur. Jeg tror ikke du kommer til å angre på det. Takk for at du har sett på i dag, og på gjensyn.